sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro, og i dag så er jeg her med en book review. Nesten så jeg har blitt Kines bokverden her. Jeg har lest ganske mange bøker i mitt liv. De fleste av dem er på engelsk. Og på grunn av det så skal jeg nå review en engelsk bok. Jeg kunne gjort det på engelsk, men så langt har jeg ikke tenkt. Det her er i hvert fall boka jeg skal gi dere en, eller min mening på i dag. Det er A Work in Progress av Conor Franta. Conor Franta er en YouTuber som jeg har fulgt i noen år nå. Jeg synes han er utrolig herlig. Videoene hans er morsomme. Han lager videoer som er meningsfulle, som gir inspirasjon. Han lager morsomme videoer, han lager rare videoer. Altså, han lager alt mulig rart. Og han er en helt herlig person. Og jeg sier det som om jeg kjenner han, men selvfølgelig så kjenner jeg han ikke. Men jeg føler jo at jeg kjenner han fordi jeg har sett på videoene hans så lenge. Når han kom ut med bok, så tenkte jeg at den der vil jeg lese. Når vi var i London i fjor, så fant jeg han på, hva er det den bokbutikken heter, Waterstone eller noe sånt. Og jeg bare, ja takk. For det første så synes jeg boka er kjempefin. Jeg digger den der greia, den liksom trekanten foran her. Det er liksom, altså det som er med Conor Franta er at hvis du følger ham på Instagram for eksempel, han legger ut fantastiske bilder. Den boka her er fylt med de bildene. Man ser, altså du får se masse bilder som han har tatt, du får se bilder av han. Du får se bilder, skal vi se, jeg har huket av et par bilder som jeg skal vise dere. Du får se bilder fra barndommen hans, som på en måte har blitt slengt med som en sånn liten bonus. Og bildene gir på en måte det han skriver om en litt mer helhet, selv om ikke kanskje bildene har direkte noe med det han skriver om å gjøre. Så på grunn av det blir litt bilder innimellom, så får du en mer følelse av hvem Conor er og hvordan han er. Boka er en selvbiografi. Han skriver om hele livet sitt opp til den dagen han på en måte var ferdig med boka. Boka handler om hvordan han hadde det i barndommen, skole, familie, venner, det at han kom ut som homofil. Altså det er liksom hele livet hans, og han skriver altså så utrolig bra. Han skriver på en morsom måte. Og man blir veldig inspirert av å lese boka hans, fordi at han, det er et eller annet med måten han skriver på, og det han forteller, og de tankene han har om ting da, som gjør at man blir veldig inspirert, og man blir veldig glad i Conor av å lese denne boka her. Hvis ikke man er det fra før, noe som jeg var. Innimellom så tok jeg meg å sitte og le høyt når jeg leste. Noen ganger så bare satt jeg og smilte mens jeg leste, fordi at man blir så godt humør. Det var deler som jeg ble litt rørt av. For meg så var det en sånn ordentlig sånn feel-good-bok, og jeg raste gjennom. Skal vi se hvor mange sider det er? Skal vi se. Det er 212 sider. Jeg leste denne boka her på 2 dager, leste jeg den. Altså, jeg begynte på den en gang jeg kjøpte den, og så leste jeg den ferdig på 2 dager. Og det var nesten litt synd, fordi at jeg ble litt sånn, men jeg ville ha den lenger, jeg ville lese mer. Men, altså, jeg ble så bare sånn, så fort jeg åpnet boka, så ble jeg bare sånn, jeg føk gjennom sidene. Det var, boka synes jeg var veldig lettlest sånn sett, og man får med seg det som skjer, og man får med seg hva han vil fortelle. Og det synes jeg er veldig viktig, fordi at, jeg skal innrømme at jeg har ikke lest mange sånne type bøker før, sånn selvbiografier og sånn. Og jeg føler at hvis jeg skal lese det, så er det veldig viktig for meg at jeg får med meg hva personen som har skrevet boka prøver å fortelle meg. For en ting er å prøve å fortelle livshistorien sin, men det må være noe mer. Det må være noe i den livshistorien som jeg kan gripe tak i, og det får Conor til veldig, veldig bra. Jeg skjønner hva det er han vil ha fram, jeg skjønner at han... Ja, han har lyst til å fortelle om livet sitt, men det jeg føler at han virkelig har lyst til, er at han har lyst til å fortelle deg hvem han er. Hvem han er, hvem ikke den personen du ser på YouTube, som er han selv, men på en måte du får vite så mye mer om henne.
Han liksom viser helt 100% hvem han er i den boka her, og det synes jeg var noe av det beste med hele boka. Helt til slutt så har jeg lyst til å lese det quote som står bakpå her fra Connor, for jeg synes det er så utrolig bra. Og det står: I'm just a small town kid trying to figure out my place in the big wide world. I've only been around for 22 years and there's so much left for me to explore and learn. Og det synes jeg er så utrolig bra sagt, fordi det er så riktig. Fordi vi har noe mer å lære, og vi har noe mer å finne ut av hver eneste dag. Og selv om man er 70 år, så har man fortsatt mye man skal lære, og mye man skal finne ut av. Og i den verden vi lever i dag, så er det mange som har mye å lære, og vi har ting vi skal lære av hverandre, og vi har ting vi skal lære av erfaringer og ting som skjer. Og det håper jeg virkelig vi får til en vakker dag. For det er på tide at vi begynner å lære, og det, ja, det synes i hvert fall jeg. Tusen takk for at dere så på. Hvis dere har lest den boka her, så si gjerne ifra til meg hva dere syns, for jeg er veldig spent på hva dere syns om den her. Hvis ikke, så anbefaler jeg veldig sterkt å lese den, for den er kjempefin. Si ifra hvis dere liker bokanmeldelser, kanskje vi skal begynne med det litt oftere. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!